Tenkte at jeg kunne ta en låt fra den siste plata. En låt som også vi spiller på turneen, da. En låt som heter 'Childhood Fields of Clover'. Friend, why don't you come with me to where we used to be on our childhood fields of clover? Share some of those magic spells and all those wishing wells on our childhood fields of clover. We had no restraints. We could be the villains or the saints. So won't you stop a little while and share a childhood smile for the dreams that now are over? Did they really age and die like a little butterfly left in childhood fields of clover? In the autumn chill, the modern times had their will, and our childhood days were over. Childhood homes still shine like kodachromes, where the plows have raped the clover. Only gold and money rule, and dreams are just for fools. Poetry will get you nowhere, but we have a mind where all the yesterdays shine, for my dream is now. So every passing day becomes a throwaway, like our childhood fields of clover. The once bold and clear blue sky looks like it's about to die. Who will hear the whistleblower? But in my heart I'm there, even after all these years, I run through fields of clover. Og det er bare fordi jeg har holdt på lenge at det ser uansett. Jeg er god til å late som jeg har overskudd. Det er tidlig på morgenen. Men du elsker å spille? Ja da, altså det er... Det her er jo... å sitte og klunke på gitaren og synge er jo stort sett det jeg har gjort hele livet. Så det gjør jeg ofte, så det er litt sånn... Å spille gitar og synge er litt sånn second nature. Det er som å kjøre bil, eller det er noe som man gjør litt sånn... Det er sånn som sitter i ryggmargen. Selv om man må jo, når man skal framføre det for folk, så må man jo konsentrere seg på å huske teksten og sånne ting, da. Men